Hallo Folkens, i dag så, ja, velkommen til en ny video. I dag så spiller jeg Coinmaster med en lillesøster min. Madeline, si hei. Hei. Du kan få spille, Madeline. Du kan få bestemme hva vi skal attacke. Hva skal vi attacke? Ok. Nei! Vi hadde tenkt å attacke katta vi. Men hva gjør det sånn? Og denne har bare ulike trykk på dyp. Nå må du ikke slappe opp fengen din da! Wow! Den vil da ikke slappe. Bare vente litt.